Oj. Oj. Den der var vanskelig å få. Jeg var veldig sugen på is akkurat nå. Er det første gang dere spiser is nå? Nei, jeg har spist is mange ganger før. Nei. Hva tror du is er laget av? Det er maskiner som lager isene. Først tar de farger inni isen. Litt grann vann. Melk, tror jeg. Og litt grann sukker. Og så legger man det i fryseren, og så to dager eller noe, da er det, da har det blitt til is. Den er mye i munnen, altså. Er du bare opptatt av is? Tror du ikke at så små barn som vi er kan bestemme hvor mye is vi kan ha? Folk kan ikke spise alt. Jeg må jo dele med noen. Ha, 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 ha